Ein Bass. Chuck Bass. Hallo og velkommen til Time Out. Så mitt navn er Emma Bråten. Jeg er 20 år. Ja, denne personen her er 20, ikke 16. Og jeg tenkte at før jeg starter dagens video, som blir humorvideo, så kan jeg presentere meg selv. Jeg bor i Danmark nå, fordi jeg studerer fashion design. Fashion design er det jeg drømmer om å bli, og ja, har tenkt til å bli. Så siden jeg da jobber mye med mote og kreativitet, og det er noe jeg elsker, så handler kanalen min også mye om nettopp de temaene der. På kanalen min kan dere da se fashion-videoer, lookbooks, dere kan se sminkevideoer, DIYs, challenges, rutiner, hauls, litt random videoer og litt humorvideoer. Så sjekk gjerne ut kanalen min. Dere kan trykke på ansiktet mitt nå for å komme til kanalen min. Og husk å abonner om dere liker kanalen min. Og jeg legger også en link under i infoboksen, der dere bare kan klikke dere inn. Og så er det over til dagens video. Det er tid for humor, og jeg har valgt å ha TV-series versus reality, altså TV-serier versus virkeligheten. Jeg antar at jeg ikke er den eneste som blir litt sånn frustrert og tenker at sånn der er det virkelig ikke i virkeligheten når man ser på TV-serier. Noen gutter er bare helt perfekte, vampyrer finnes ikke, det er så mye. Så jeg tenkte at jeg skulle ta opp noen sånne ting som jeg tenkte på selv, og vise dere da den kontrasten fra TV-serier til virkeligheten i dag. Og jeg har også tatt med noen innslag fra filmer faktisk, så kanskje dere kjenner igjen noen av scenene. Jeg håper at dere liker videoen, da kan vi bare sette i gang. Ja, ja, jeg har hørt noe om det. Ja, ikke sant? Jeg ser det. Han er her nå. Ja, ja, jeg har hørt noe om det. Ja, ikke sant? Jeg ser det. Han er her nå. La hun på meg? Den bitchen. Ja, hei, jeg tror du la på meg ved et uheld, eller? Hvem er du? Vet du ikke hvem han er? Han er Chuck Bass. Hvem er du? Vet du ikke hvem jeg er? Jeg er bare en YouTuber da. Oi, unnskyld. Det går bra. Det ser litt lost ut. Skal jeg vise deg rundt, eller? Ja, det må du gjerne. Oi, unnskyld. Se deg for, da! Velkommen til lekerommet. Være sammen med deg. Velkommen til lekerommet. Hva faen? Nei, vet du hva? Her går jeg, altså det er slutt. Hva som skjer her da? Fisken min er død, men det gjør egentlig ingenting da. Fordi Bonnie kommer snart, og da skal hun gå inn i mellomverdenen for meg og hente tilbake, sånn at hun lever igjen. Hva som skjer her da? Fisken min er død! Kan du ikke bare kjøpe en ny fisk da? Hvordan kan du si noe sånn? Da blubba var helt spesiell for meg! Jeg vet hva du er. Si det høyt. Jeg er vampyr. Det stemmer, men stoler du fortsatt på meg? Ja, selvfølgelig. Jeg stoler fortsatt på deg. Jeg vet hva du er. Si det høyt. Jeg er vampyr. Ja. Så det var dagens video.
jeg håper at dere likte den og kjente dere igjen noen av scenene fra TV-serier eller filmer nettopp du selv har sett på. Gjerne kommenter under om hva dere syns. Og husk å følge meg på alle sosiale medier, abonner på meg og abonner på Time Out. Og så ses vi vel ganske snart igjen. Ha det!